Jeg surrer så innmari med navnet deres. Men hva er det det heter? Du, hvem er du? Du heter? Chaue. Prosit. Hva var det du sa? Du heter? Du het? Chaue. Ja, men vent da! Jeg bare, du, navnet ditt er? Han heter Josef, og jeg heter Chaue. Ja. Kan du si Chaue? Det er ikke noe verre enn det. Jeg heter Josef. Nei, Josef høres litt mer kjent ut. Det har jeg hørt før. Riktig. Josef, det var lettere. Jeg har til og med spilt Josef, ja. Og da, som pappaen til Jesus, liksom? Mm. Pappaen til Jesus? Ja. Nei, han var jo bare det han ikke var. Ouch. Ja, ok. Frykt ikke, Maria, du skal ikke fryse, for himmelens engler vil varme og lyse. Det var fra juleavslutning på skolen.